Vi fra Tufte Wear, og I dag har vi skutt produkter til både SS24 og AV24. Det bare å glede seg. Ja, for faen! Ser du ikke det? Nei, mangler du en halv centimeter. Kommer jeg på som regnes bak, da. Da, si fra om jeg holder rett eller ikke. Alt er bak, da. Jeg liker med jakke på den siden. Jeg vil ikke ha print, men selger du den jakka? Bart. Bart? Bart? Bart Simpson. Bart Simpson, yes! Skal vi litt opp. Litt grann overlege, litt oppmaka. Der ja! Perfekt. Vi har jo flere år skutt produktbilder for Venus, og nå vi I gang med å teste litt modellskjutt. Som modelldag så har vi sin Sindre Kulle på plass, med full Venus-outfit. Det går bra det her. Ja, yes. Ja. Det blir fint det.